Du er sikker på at alle tallene stemmer nå? Ja. Du har beregnet gjeldsgraden på denne? Gjeldsgraden? Ja, jeg helt klart den type person dere søker. Kan du si meg noe om differensieringspunktene til merket vårt? Så vi anbefaler derfor at dere legger inn budet på 300 millioner. Nei, alt for dyrt. Jeg har ikke noe produkt med volym. Nei, men vi snakker jo om nettdistribusjon. Og jeg regner med at alle i styret her kjenner til longtail-prinsippet. Ja da. Ja.